Hallo? Hører du meg? Jeg er her invitert som en vanlig gjest. Jeg er veldig glad for. Jeg har ikke tenkt å si noe. Men når jeg kom inn her og så hvor fint de hadde laget til, så fikk jeg lyst til å komme med en liten helsing. Jeg har lært 2 ord som jeg ikke kan uttale, men jeg prøver likevel. Nosno Mubarak. Det betyr godt nytt år. Og det er det vi er for å feire. Jeg takker for